Velkommen til Fagernes, både nye og gamle ansikter. Vi skal nå foreta den offisielle åpning, og da kommer regionleder i Valdres Natur- og Kulturpark, Gro Lundby, for oss å foreta den offisielle åpning. Amerikan mat med særsmak. Visste dere at mjølk fra fjellbeite har flere antioxidanter enn Likeran så har jeg hatt god støtte ned på kommunene på her. De med har vist vel. Jeg lurer på om det er blitt av den der første husen som jeg bygde alene. Det skulle være noe.